Hei dere alle sammen. I denne episoden så skal vi snakke om Trondheim, Norges tredje største by. Og Trondheim het egentlig Nidaros da den ble opprettet for ca. 1000 år siden, på slutten av 900-tallet. 996, det det? Jeg husker ikke eksakt årstall, men ca. 1000 år siden. Og det betyr rett og slett byen ved Nidelva, altså der Nidelva renner ut. Så Nidelva en elv som renner gjennom Trondheim og renner ut i Trondheimsfjorden. Og det var derfor navnet på byen var Nidaros. Men Nidaros lå i det som ble kalt for Trondheim fylke. Så det litt som at Stavanger ligger i Rogaland. Så Nidaros lå i det som var Trondheim fylke. Men så skjedde det noe interessant etter hvert. For under unionstida med Danmark, så begynte flere og flere å bruke navnet på fylke, Trondheim, også om byen. Og man gjorde det danskere ved å bytte navnet fra Trondheim til Trondhjem. Så cirka fra 1500-tallet og til 1929 så var navnet på byen Trondhjem. Så det kom altså fra det gamle fylket, Trondheim, men det ble fordansket til Trondhjem. Og det litt som at vi skulle ha byttet navn på Stavanger til Rogaland. Men etter 1905 så ville man gjøre bynavn norskere. Og det skjedde for eksempel med Kristiania, hovedstaden Kristiania, som ble til Oslo. Så Oslo fikk et nytt navn, fikk tilbake sitt gamle navn, og man ville gjøre det samme med Trondhjem. For Trondhjem var fordansket Trondheim, og man ville ta tilbake det første navnet Nidaros, byen ved Nidelva. Og i 1928 så hadde man en folkeavstemning i Trondheim. En folkeavstemning der folk kunne stemme på om de ville ha det gamle navnet Nidaros, eller ville beholde sitt nåværende navn Trondheim. Og det var, jeg tror, 17 000 stemte for å ha Trondheim, mens bare ca. 500 til 1000 stemte for å bytte navnet. Så det var altså en stor majoritet som ville fortsette å kalle byen for Trondheim. Og dette var kjempeviktig for trøndere. Men Stortinget, parlamentet i Norge, bestemte at nei, vi driter i hva folk i Trondheim synes. Vi vil bytte navn, for vi vil ha det originale navnet tilbake, nemlig Nidaros. Så de dreit i hva folk i Trondheim syntes, og de bytta navnet til Nidaros i 1929. Og det, man kan jo stille seg litt sånn spørrende, hvorfor i alle dager hadde de en folkeavstemning hvis de ikke brydde seg uansett? Altså, de bare håpte at dette skulle gå i favør av Nidaros. De håpte at de aller fleste kom til å stemme for å bytte navn til Nidaros. Men når det ikke skjedde, så sa de, nei, drit i det, vi vil ha Nidaros. Så ja, dette var en litt tullete folkeavstemning, og jeg synes folk gjorde helt rett når folk i Trondheim sa nei, dette vil vi ikke akseptere. De begynte å protestere. Vi vil ikke at byen vår skal hete Nidaros, den heter Trondheim. Og Stortinget måtte til slutt gi opp. Det var rett og slett så upopulært i Trondheim å kalle byen for Nidaros at man måtte bytte navn tilbake. Men man gjorde en endring, så man kom til et kompromiss. Og det var nemlig at ok, greit, vi skal bytte navn tilbake til
Trondhjem, men vi bytter det, vi gjør det norsk igjen. Så vi tar vekk dette her hjem som kom på en måte fra unionstida med Danmark, og vi skal kalle det for heim, som mye nærmere norrønt og det originale fylkesnavnet Trondheim. Og det derfor byen i dag heter Trondheim og ikke Trondhjem. Men i en liten periode så var det offisielle navnet på Trondheim Nidaros. Og jeg tror fortsatt det noen grupper i Norge som ønsker at vi skal gå tilbake til det originale navnet Nidaros. Men dette ikke populært i Trondheim. Og i dag så kan man fortsatt høre at mange sier Trondhjem eller Trondhjem i stedet for Trondheim. Så dette et navnebytte som skapte mye engasjement og var kjempekontroversielt. Og jeg synes det kjempeinteressant å se hvor viktig slike navn for identiteten til folk. Ok, det var alt fra denne episoden. Ha det bra.